Mitt navn er Jon Karlsen, og jeg er ordfører i Nordreisa kommune, og har vært det siden 2003. Innbyggerne i vår kommune har jo fått erfare hva det er å ha en FRP-styrt kommune. Og jeg vil si det at jeg tror det har vært positivt for innbyggerne våre. Vi overtok en kommune som faktisk talt hadde en underbalanse på 20 millioner i 2003. Utfordringen har vært enorm. Men i dag så ser det ut som at økonomien er i ferd med å gå seg til. Så i 2011 så vil Nordreisa kommune gå med et overskudd på 10 millioner. Og det er vi kjempefornøyd med. Og vi må jo klare det, for vi har et underskudd som skal dekkes inn. Men likevel, om Nordreisa kommune har hatt de store utfordringene i økonomien, så har vi fått til mye godt for våre innbyggere. Vi tør rett og slett å skryte av det. Vi har i dag 100% dekning både på SFO, på barnehage, vi har en flunke ny skole, og vi er i ferd med å bygge en ny skole i tillegg til 76 millioner i disse dager. På eldreomsorgen så er vi kanskje blant de absolutt beste i landet, og hadde mange besøk hos oss og som har oppdaget hvor bra det er når det gjelder eldreomsorg. Og vi har også fått veldig mye positive tilbakemeldinger fra dem som bor der og fra våre innbyggere.